Her ute på sidebordet så er det nå en all-in. Det er konge 7 mot S4. S4 kjemper for å overleve. Det er Oscar sin hånd. Og det kommer ingen treff på floppen her. Det er fortsatt konge og 7 som slår ut dette S-et. Uten hjelp på turn heller. Og det kommer ingenting i bånd. Det betyr at det blir i stedet en nøtt flush, til tross for at det er et par i bordet. I hvert fall en flush med S-høy. Og vi får en dobling tilbake for de av dere som lurer på hvordan vi har havnet i denne situasjonen at Øyvind plutselig er stor chip-leader. Fordi nå var det tross alt Oscars all-in, så var det en svær hånd tidligere hvor Øyvind fikk S-par preflop og Oscar fikk damene. Og da er det som det ofte er i heads-up, da kommer alle penger på og Øyvind dobla. Men nå ser vi etter denne potten her, så begynner vi å nærme oss ganske lik stilling igjen. Det er i hvert fall en Oscar som kjemper seg tilbake opp i dette lange, tøffe oppgjøret.